Og da skal vi se. Nå vil vi gjerne ha noe innhold her også i de knappene. Og det finnes en del ting i biblioteket, men det finnes nok ikke frasene til akkurat den her. Så vi må kanskje ta et lydopptak i denne her, da. Da kan jeg trykke på rekk. Og så sier vi record. Lisa gikk til skolen. Vi stopper. Skal vi spille opp prøven? Lisa gikk til skolen. Good enough for jazz. Så vi lagrer det. OK. Jeg kan kalle den for så vidt for kanskje første frase her. Lisa gikk til skolen. Første frase. Så finner vi den igjen. Og så til neste gjentar. Rekk. Record. Tripp, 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 det sa. Tripp, tripp, det sa. Ja, tonaliteten var kanskje litt tvilsom, men vi kan si det var greit nok. Andre fase, OK. Og så kommer vi til tredje knapp. Kanskje vi vil høre på den første nå her. Har ikke mista tonearten helt. Da kan vi, og hvis man vil høre på, så klikker jeg på den der. Og klikker på denne knappen jeg vil høre, og så høyre piltast. Lisa gikk til skolen. Tripp, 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 det sa. Ja, vi kommer til neste. I den nye kjolen. I den nye kjolen. Ja, vi lager den. Prase tre. Og vi gjentar den siste også. Trippet hun så glad. Og den kan vi ta én gang til. Så hvis vi tar opp i på nytt igjen, så tar den opp over det forrige vi gjorde. Trippet hun så glad. Trippet hun så glad. Lagre. Her er frase. OK. Så nå har vi fire knapper, så klikk på knappen. Høyre piltast for å høre den. Lisa gikk til skolen. Og klikk på den neste. Høyre piltast. Tripp, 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 det sa. Og klikk og høyre piltast. I den nye kjolen. Og klikk høyre piltast. Trippet hun så glad. Ja. OK. Så da kan man enten gå inn og kanskje av og til lagre det. Lagre. Eller man ser Ctrl S, vanlig snarvei for å lagre. Så